Brygges, vil du opp på stream? Hæ? Vil du stream, vil du kommentere til? Nei, jeg var bra. Fuck. Det var Lone stream? Hvem er det som kommer kommentere med meg? Valgen rappsjef av Richie. Han glad for, han glad I å være på stream. Fanwarmers, eller gå rett på sak. Gå rett på sak. Matchupen her I Rosalina Luna sin favor. Du kommer likevel, Brygges på stream. Hva synes du om denne matchupen her? Jeg har aldri vært borte selv. Nei, nå jo... Men Luma kan plukke mye på skytilene. Det ser jeg, også... Rosalina dør tidlig, veldig lett, men jeg ser ikke helt snart å komme inn med bombene på grunn av Luma og Gravitational Pull. En stage spike der, hadde håpet sitt, så kommer seg tilbake. Uten Luma blir nok Rosalina ganske naken mot Tuning. Ja, det tiden for at Tuning kan komme seg inn. Med både bomberang og bombe, da har ikke Rosalina Luma noen sjans. Veldig bra at jeg tror Snassen veldig flink til å ta ut Luma også. Det hjelper han definitivt I matchupet. Hvis det skal være noen problemer så det bare å få ut Luma. Veldig ser ut som Snassen har kontroll I matchen hittil. Bare vente på at disse airpairsene kommer. Grei shield pressure. Upsmash kommer til å close ut allerede. Det sier at Rosalina og Luma ganske lett. Enda lettere etter siste patchene. Det eneste som litt teit med denne matchupen at Tuning elsker jo up-tilt kombor. Det har han ikke det hele tatt på Rosalina og andre plotis. Så han må rely på bomber som funker greit hittil. Har veldig stage control med både B-reversed piler og bruker boomerangen sin. Definitivt matchen til Snassen. Differ en grab, men blir ikke punishet. En random F-smash tar ut Luma og putter Rosalina I en dårlig posisjon. Hedgestorm fra Rosalina og Luma kommer ikke til å få noe ut av det. Man går mer offensivt enn det jeg ville trodd ville gjort uten Luma. Det som Snasen veldig bra, han går offensivt. Når han går offensivt så vinner han alltid trades, og så klarer han å space ut resten av den tiden han ikke offensiv. Så det som gjør at han vinner matchen. Jeg tror det som key for Rosalina og Eli Canarbert nå bare å finne ut mønstret til Snasen, hvordan han gjør ting, og prøve definitivt å catche bombene til Tuning. Og bruke det mot han. Canarbird gjør en grei jobb nå, men hver bombe Canarbird ruller fra oi, prøver seg, jeg tror han prøvde å få en footstool der. Kjenner jeg nesten riktig. Stemmer nok det. Hadde ikke blitt overrasket. Oi, nesten kill det der. Hver prosjektil eller attack Rosalina blokker, det free Luma damage. Som gjør det bra for Tuning, det at det safe, en spike. Veldig obvious recovery der fra Snassen. Fanset, low recovery. Der, og der to stocks, holdt en stocks. Grei kill confirm. Veldig grei kill confirm, funker på høyere prosenter også. Veldig bra fra Snassen her nå. Veldig raske 43%. Da Luma borte, ja. Ja, Luma borte, det betyr at Snassen kan gå inn. Bare harasser. Veldig bra recovery, catcher... Catcher Rosalina hver gang. Samme igjen. Som ikke har noen hitbox på recoveren sin. Jeg
tror kanskje at Falco vil at Øykan Herbert går kanskje Falco game 2 hvis han taper dette game her. Men nå kommer repelsene og noen få repels til så det kill. Grabber ledge 2 ganger der og blir stage når jeg blir spiket av downer til tunnel som helt amazing på ledge. Jeg forventer ikke en Kanari, at Kanari bør gå Falco, men det hadde ikke blitt overrasket, siden det hans ordentlig main. Det han har mest tid I og kan mest om. Så vi får se hva han gjør. Jeg spytter til Falco. Det går til Rosalina Luma likevel. Jeg tror jeg kanskje vil se Town City eller Battlefield, men det går rett til Smashville. Ny runde. Ny runde. Kanskje Canarbol har lastet ned snasen litt og prøver å spille litt mer safe denne gangen. Ikke gå så mye inn og harasse som han vanligvis gjør. Kan definitivt ikke sove på tuning. Det så mye pressure, noen bomber og bomberanger. Beita nettopp, det en gravitation pull med regrabber bomben. Det det jeg sier, der snasen på hugget. Og en F-smash kommer akkurat over F-smashen der. Litt bombetex for show. Yes. Nå bare leker han seg, å fy faen. Herregud. Ser chatten også. Snasen jo kjent for sin stylig face med både bomba og perfect pivots. Fødstyr kan være også. Det passer ikke for å bli for sulten med Texa, for da kan det passe av matchen. Du har Rosalina og Luma Rage, så... Ja, da blir den borte, så dette I snasen. Vi må vise hele loserbracket. Nå må jeg dra mer ned. Sånn, ja. Vi står på Rosalina Luna her nå. I Canarbergs situasjon så vil jeg kanskje gått fall på. Jeg kan med... Når han har tapt så grovt som han gjorde game 1, så det ikke noe skadig å gå Falco. Du ser at snasen har veldig mye kontroll her nå. Canarbert prøver å ta det igjen nå, gjør det greit. Men snasen bare bygger opp den damagen. Og uten Luma nå. Gjør en recovery en veldig bra catcher han hver gang. Nå plattformen her. Til å hjelpe han, så han kommer seg tilbake. Hugger går høyt og blir pønner seg med dash attack. Han uten å våpne, men det skal ikke være noe problem. Og prøver å gå for en airbook fordi der tror jeg, ellers så var det kanskje en døffra upper. Setter opp alle disse travelsene. Han lager en hel vegg av bomber her nå. Nei. Og igjen det sidelige for angler under Corbinson, så han ikke grabber ledge. Eller han holder ned, så han ikke grabber ledge. Så han akkurat treffer Rosalina Luna, som ikke har noe hitbox på uppien sin. Så hitter hver gang. Og snapper ikke ledge så veldig bra heller. Jarle prøver bare å close denne stoppen her. Han tror han prøvde på fustel etter bommen der, for da hadde kanskje Daniel lakka. Og får nesten killen der, og der får han killen her likevel med upper. Er det comeback potential fra Jarle nå? Vi får se. Får disse komboene, får damage inn. Krever heftig spacing. All damage viktig for Canary Bird nå. Men snasen veldig flink til å bare takke Luma, her er det. Overlever ikke evig akkurat, Luma heller. Så ja, der Luma borte. Det betyr at snasen kan bare gå inn med all den damage han vil. Åh, der estir han! Ikke
ikke første gang Snåsen er styr I turnering. Nei. Heartbreaking styr mot... Oi! F-smash. Dreper nesten. Den utrolig kraftig. En grei dia etter andre F-smashen. Ja. Ja. Litt svak punish der av ja, Daniel. Han burde... Nå gjelder alle punisher. Han må få den damage han kan få. Ja, bump to fair true, og du kommer til å kille. Eller raw fair også. Bare lander med en fair, og det matchen til Kanarebird. Nei, til Snasen. Jeg blir litt stresset nå. Ja, hva sa han? Burps, det nice. Ja. Shoutout til Emir, by the way. Som kommer på neste turnering. Ja, jeg vet hvem spillet mot. Du? Nei. Kunne gått Falco Game 2 da. Hæ? Kunne gått Falco Game 2. Jeg vurderte det. Men... Og så kom jeg på det du sa at det upturn til helvete. Hæ? Og så kom jeg på det du sa at jeg kan bli upturn til helvete. Ja. Det det. Men... det gikk så dårlig I game 1, så det kunne gått Jeg likte veldig godt sånn regrapper. Det blir jævlig bra med Brusalina, sånn at jeg... For det du begynte å gjøre I den der pullen, ikke sant? Så kanskje det var med å prøve en på nytt. Så stor de lag, ikke sant? Så var jeg mot meg likevel. Det vet ikke, det funker jævlig bra. Du kan gjøre så mye, altså, dårlig for, du får så mye Luma damage, som en skile pleasure stems, ikke sant? Og så du gjør... Ja, men det mye et deal, så du skiler, ikke sant, for Luma, og yes! Ja, fair på skjold Luma damage. Ja, space fair, så du Ja. Det litt dilemma når du skal bruke dummy for å ta projektene, men da kan du bare komme... du for nærme, så du punish, ikke sant? Ja, ikke sant? Jeg har for mange personer til at... Så jeg en Isaac I matchen, eller var det bare noe? Brukte du Isaac I matchen? Ja, det var det. Ja. Så, helt sick. Hva det for? Det noe... Jeg klarer, kan ikke forklare det på stream. Det kan... Det hidden tech? Veldig hidden. Det en... Det noe loser bracket. Loser bracket? Skal jeg skrive opp...